Her, oi, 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 her er det noe spennende. Her er det bra, vet du. Hei, velkommen til Jeløya i Moss kommune. Mange tror at båtsesongen er over, men det stemmer ikke. Nå begynner faktisk en av de morsomste sesongene med båt, og det er hummerfiske. Så i dag skal vi sjekke tegnene for første gang på noen dager, og vi skal få hummer. Vi gleder oss. I dag er det jo en kjempefin dag, men utover sesongen så blir det mørkere og mørkere. Og det vi tenker på da, det er synlighet. Det at vi bruker laternene riktig, ha på oss synlig tøy, det er kjempeviktig når det mørket kommer. Man må tenke på at det er kaldt nå, kaldt hvis det ramler i vannet, så det vi har på oss, det er en flytedrakt og en liten redningsvest oppå den igjen. Når vi er i båten, så er det greit å ha med for eksempel en kniv til å skjære løs teinene hvis man setter seg fast i tau eller et eller annet. Så kniv er greit å ha med uansett. Før sesongen så er det en del ting man skal gjøre. En ting er at hummeren de skal jo ha noe lokkemat for å komme opp i de teinene. Og vi bruker makrell, råtten makrell. Når det er hummerfiske så er det viktig at man sjekker teinene sine. For hvis man vil ha hummer, så kan ikke for eksempel en krabbe være inne i den teina. Så at man sjekker og får ut krabbene så at hummeren kan komme inn, det er viktig. En annen ting som kanskje ikke mange vet er at hunnhummeren, de med rogn og sånn, de kan bli opp til 70 år. Det er mye rart man ikke vet om hummeren, men jeg er glad i å spise det, og jeg synes det er innmari gøy å fange dem. Her, oi, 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 her er det noe spennende. Her er det bra, vet du. Det er en rogn, og den andre. Det er rogn? Nei, det er ikke rogn. Å, den er en keeper. Ja, den ser skikkelig bra ut. Den var veldig bra. Oi, oi, den er for stor den nesten. Innenfor. Den var fin. Og når vi endelig har fått hummeren opp i båten, så er det viktig at vi ikke legger flere hummer i samme bøtte, uten å gjøre noe med kløra. For hvis du vil ha klør, så det er den beste maten ligger i kløra, så tar disse hummerne og klyper hverandre såpass heftig at de klyper av hverandre klørene. Så derfor er det viktig å strikke kløra hvis du skal ha hummer i samme bøtte. Hva fin den er, altså. Det er herlig. Det var, herlig dag, Nikar. Og de klørene. Det er fantastisk måte. Jeg gleder meg.